Hallo sammen, mitt navn er Alem, og velkommen tilbake til en hel video. I dag spiller vi på, tilbake på Bed Wars med krabbehatt. Krabbehatt? Krabbehatt. Hei hei! Oi, shit, du legger. Hei hei! Der har du deg. Der har du meg. Ja. Der, bare lage noen blokk, sier jeg. Ja, gjør det. Vi skal få Bed Wars med krabbehatt, han ligger i beskrivelsen, så jeg sjekk han ut. Dere trenger ikke sikkert lyst, men det er koselig. Så ok, så, oi, du går til midten, sånn, ja, ok. Yep. Jeg lager en pikke, så jeg tenker vi går til midten begge to, etter hvert. Oi, shit. Jeg tror du kan hoppe derfra. Oi, sånn. Ok, jeg stikker inn til midten, jeg heter gull, tror jeg. Prøv på. Yes. Maybe det går. Maybe. Jeg vet ikke om det går, men vi kan prøve. Ja, vi kan prøve. Ok, sånn, ok. Det funket faktisk. Nice gull. Oi, shit, det var 15 gull der, ok. 15 gull? Ja. Han la gullet på en source. Skal vi, ok, hva er taktikken i dag? Skal vi rushe baser? Skal vi vente, liksom? Ja, det er ikke så mange som er inne i midden nå, da. Vi kan jo... Vi kan lage litt OP gear, kanskje? Ja. Sånn, så tar jeg Oi. To strength. Jeg tenker... Jeg tror jeg bare rusher... gul, tror jeg. Ja, gjør det. Ja. Jeg har ganske bra med Sefna håret, altså. Nice. Jeg har Opus. Jeg har nest beste bua, altså jeg har rodd og sverd og... Hele pakka. Sånn. Om jeg... Ok, jeg dør det. Hva er det da? Men nå er jeg tilbake i basen da. Ja, nice. Jeg drikker den strengten min, og så tar jeg så... Gjør jeg sånn, satte på at... Hva er du på maten? Nei, jeg døste... Det er så teknisk. Jeg har akkurat laget DGR, liksom. Ja, sant, så døtter du ned. Oh my god. Wow. Ja. Ok, så vi er røde, sant? Ja, ja vi er røde. Jeg er så gul, jeg. Gjør det. Jeg går faktisk mot grønn, jeg. Det ser ikke ut som de ser at det kommer. De lot meg komme forbi, jo. Nei. Jo. Ja, jeg bare løp gjennom han der, han ene grønne. Og nå er jeg oppe og tar sengen deres. Jeg var oppe til sengen til gul. De bare lot meg komme forbi, de bare sto der og kikket, liksom. Nice. Åh, jeg drepte den ene. What? Jeg har ikke gear, så jeg får ikke tatt den. Nei, jeg fikk ikke tatt den da, men jeg fikk tjengelt sengen av oss. Nice. Ja. De sto der og kikket mens jeg gikk på to sengen, liksom. Jeg møtte dem på veien, liksom, inn til spolen. Så man skrev, eller? Wow, ja. Ok. Tempe mye til tenning. Stakar. Sånn språkbruk skal jeg ikke ha. Sånn spokbok. Spokbok. Ok, sånn. Der har vi mat her, ok. Så vi har en seng å ta, da. Vi må ta senga til Bøblå, ja. Bøblå. Bøblå? Bøblå, yes. Sånn. Ok, Valum Vai. Jo, det er jo et spirit, jeg må med å ta senga, da. Det er litt mer greia. Ja, sant. Og nå kommer de for oss, da. Åh, nei. Ja, det går fint. Oi, ok. Kanskje. Maybe, baby. Ok, han står der, skal jeg ta og lage en daskpinne. Ja, jeg kommer bak deg. Ja, nice. Jeg tror han tror at han er god, kanskje. Om det gav noe mening. Jeg bare protekter kjengen vårt i sånn tilfelle. Yes. Sånn, pass på assen. Han er her liksom, men hva skal han liksom? Ja. Oh shit. Sånn. Ok, vi fikk han, ja. Jeg tok inn. Så det er en på gul, og så er det en på grønn, og så er det blå, da. Nå tror jeg faktisk at han... Ok, så er det en blå i midten, og andre gul er i midten. Vi må ta blå sin seng, da. Jeg vet det. Men jeg tror jeg går og tar siste mann på gul, jeg. Ja. Du, jeg har faktisk nok blokk til å...
gå helt opp og bare bygge meg over til blå sin base. Gjør det. I will. Ok, han hadde opp, ok. Han var sånn opp, han hadde opp, så er det sånn strength. Jeg går bare midten og henter meg blokk, gullet. Jeg satser på det, kanskje kommer jeg tilbake igjen. Mm. Det er blå, nei, det er rød. Det er blå. Blå kommer til oss, faktisk. Gjør de? Han er en blå. Ok. Ok, så han kommer der. Der har du meg. Der har du meg. Der døde du igjen nå. Nei. Ja, der da. Oi, shit, han var faktisk... Ok. Han var litt sånn rare. Der da. Ok, jeg visste han. Han hadde full armen, så visste jeg en. Wow. Shit, jeg ble buet på. Altså, jeg bare lurer. Hvorfor prøver gul å ta meg når jeg prøver å gå på blå, liksom? Det gir jo ikke noe mening, det, liksom. Det er jo om å gjøre å få tak i... Why? Ja. Ok, jeg bytter om de sånn. Ok. Så blå, de har skjeng, da. Er du på bordet nå? Jeg skifter bak her, jeg. Ok, jeg går til midten, jeg. Sette på at jeg kanskje kan komme bort til blå. Ah, vent. Du bygger deg til blå fra soppen, du? Kanskje? Ja. Ah, jeg skjønner. Jeg er inne i stenk på en måte nå, da. Ja, jeg ser deg. Men de, jeg tror ikke de skjønner, jeg tror ikke de ser at jeg kommer. Altså, jeg, det er visse folk jeg bare ikke kjenner meg på. Jeg tror ikke de ser at jeg kommer. Jeg går til sengen opp sånn, tror jeg. Kanskje? Åja. Faen, ok. Blå merket at det kom noen når han gule kom også. Ok, jeg får bare løpe. Oi, jeg tok... Oi, shit da. Han bare... Se, jeg går. Chill. Ja. Okay. Det er bra. Det er bra. Sånn liker vi. Jeg tror at blå har bue. Ja, han har bue. Han har bue. Ok, jeg... Ta han. Nice. Bra jobba. Bra jobba, go in rod. Hva er sengen? Ok, gul er tatt, ok, nice. Nå må jeg ta blå. Ja, men de har bue, så det nytter ikke å gå over ifra. Nei, jeg kan prøve veien, for jeg fikk nesten tatt i sted. Men jeg har nok gull til å lage enderpearl, jeg. Ja, jeg har 15, faktisk. Nei, jeg har mer. Jeg har 20, så jeg går tilbake og la... Eller, jeg vet. Ja, gjør det. Men om jeg hopper ned nå, så er jeg ganske screwed. Ja, nei, jeg kan gå... Nei, ta... nei. Jeg er på vei tilbake til basen, jeg. Ja, jeg gjør det, tror jeg. Vi retretter litt, grann, jeg. Ja. Ok, sånn fikk jeg tak i en gull til. Men det er mye gull for nå, tror jeg, egentlig. Ok. Rip, du legger. Åh, nice, han tok senga deres. Åh, ja. Da er det egentlig bare å gå og ta dem. Ja, så. Ja. Da må vi gå og prøve å ta dem. Jeg later som jeg ikke er her. Han ser meg ikke. Lol, nice, jeg ikke tok inn, nice. Åh, her kommer grønn. Ja, jeg tror jeg... Nei, hæ? Hvordan klarte han? Ja. Hvordan klarte han det? Jeg har legget det, tror jeg. Åh, ja. Nei, jeg går på grønn nå, jeg. Ja, skjer det. Ok. Den er den siste. Jeg vet det. Ok, nice. GG. Ja, det ble... Good game. Det ble good game. Tusen takk for sånn, folkens. Gjerne legge en like, og husk å abonner på kanalen. Vi er snart på 2000, det er helt sykt. Vi nærmer oss 2000 veldig fort. Jeg synes videoen var litt sånn, hva heter det, litt sånn lite action, men det går greit med litt sånn rolig video blant annet, for en rolig mandagsvideo for en rolig mandag. I hvert fall husk å sjekke ut Crabat, ligger i beskrivelsen, gjerne hjelp han til 200 om dere klarer det. Det har vært supert, han er på 110, cirka. Han har nylig startet med YouTube, men han har liksom akkurat kommet i gang da, sånn ordentlig, så gjerne sjekk han ut og gi alt det der, så ses vi folkens i neste video. Legg en like, abonner, kommenter, så ses vi folkens en annen gang. Ha det bra.